Joakim Pedersen Strand. Faste høyrebekken August Anders ute til kveldens oppgjør. Her da, innlegget. Sitter for hjemmelaget. 1-0 til Lyn med Manuel Grønner. Fin scoring av 18-åringen. Her kommer god avslutning for... Det veldig fint gjort av Emanuel Grønner. Epse, hva kan han finne på? Finner nesten Grønner som han kaster seg for å nå den ballen. Godt angrepsspill da. Yes, sugende takling av Borke. Dette veldig fint spill. Dette veldig fint spill. 2-0 for Lyn. Festfotball på Bislett stadion. Nok en scoring av Emanuel Grønner, og nok en gang foran igjen. Nok en gang på høyrekanten, Tobias Epsø utfordrer. Godt innleggsforsøk av 20-åringen. Ingen som var med på den. Silvesen fra venstre nå. Og en sniker seg i målen. Ut av ingenting. Så går Lyn opp i 3-0. God mulighet der for Hems. Her. Her blir det farlig. Simsek får kontroll på det. God mulighet nok en gang for headingen. God redning av Simsek. Godt løsningsforsøk fra Rutherfarten. Godt skuddforsøk. Simsek med i retur. Et skuddforsøk som går... Tillegg og returen i nettveggen. Kanskje kan du gjøre noe med det her. Nytt innlegg. I retning av Snipsek. Her kommer Pedersen Strand. God retning av keeper. Her er Johannes Nilsen. Ingen offside. Og redusering for bortelaget. Prøver på et nytt skuddforsøk, det skal vi. Snipsek bokser den til corner. Tør ikke å holde den i fast grep. Venstre kanten. Hva kan han gjøre her? Stormer i feltet bakken. 4-1! Parkert. Her kan det bli mer. God